For en dag! For en dag! Det de siste ordene jeg håper flyr gjennom hodet ditt I det du treffer puta og du lukker øynene. For en dag! Om du en av de drøyt 450 av de over 700 som har spilt main event I dag og videre til dag 2, for en dag! Om du blant de 250 som ikke gikk videre til morgendagens main event, så tenker du kanskje det samme, men med litt annen tonefall. For en dag. Om du blant de 6 som spilte finalebordet I Fixed Limit, så sier jeg deg, for en dag, for en dag! For oppvisning og reklame, for Fixed Limit-spill og god poker. Og om du heter Espen Sandvik, bløffe Espen, og legger deg som nybakt Norgesmester, så jeg sikker på at selv du I ditt stille, rolige, forunderlige sinn tenker, for en dag. Om du heter Tor Arne Fenes og Petter Solli Berg, og kom deg gjennom semifinalen I Heads Up, tenker du da, for en dag? Eller tenker du, For en dag det skal bli I morgen. Og om du heter Tor William Holm Mostøl eller Tarjei Forus og nettopp har hentet hjem en norgesmestertittelen I gromøvelsen 8 Game nå om noen minutter eller om noen timer, da håper jeg du tenker, åh, for en dag. Og om du har følt med på noe eller alt av dette gjennom dagen I dag, så håper jeg at du tenker som meg. For en dag! Ah! Og så kommer jeg til å fortsette å tenke på alt det morsomme og spennende og gærne og ville som kommer til å skje I morgen. Alle de herlige folka som vi kommer til å bli kjent med. Altså, jeg kan knapt vente for en dag det blir. For jeg regner jo med at vi ses igjen I morgen. For uansett om dagen I dag en dag du aller helst bare vil glemme, eller en dag du for alltid vil huske, I morgen det atter en ny dag, med nye sjanser, nytt håp, nye kort å spille, nye muligheter til å lære noe nytt, møte nye mennesker. For en dag det blir. For en dag! Og for en dag det blir. God natt.